Som vi har kalt Verdal, du ligger her, og jeg bruker altså si da, så lenge det varer. Fordi at mye av det vi skal få, er nemlig forhold som viser at Verdalen har forandret seg ganske vesentlig. Og det blir mye snakk om ras, så de vet om det. Det blir veldig mye snakk om ras. Det blir også snakk litt om slaget, og det blir snakk om andre historiske ting. På høyrehanda nå så har vi en dal i landskapet. Den dalen er laget til til en bekk som kom hit, etter et ras. Og her ned gått ras hele veien opp igjen. Det raset gikk også på 1300-1400-tallet. Verdalen er nemlig full til spor etter ras. Totalt så er det registrert ikke færre enn 200 spor etter ras enn i Verdalen. Og for å få til å forklare hva bakgrunnen for den rasen er, så er jeg nødt til å gå litt lenger tilbake i tid. Og da må jeg forenkle forklaringen litt, så da får det med seg. Vi må gå tilbake til istiden. Under siste istid, så var hele Skandinavia hen dekket av en enorm isbre. Den isbreen har geologene beregnet kunne være opp til 3000 meter tjukk. 3000 meter tjukk. Og da skjønner vi at det var en enorm vekt som lå over landet. Jeg stopper opp litt. Til venstre for oss så har vi også en rasgrop. Vi vil kjøre, men jeg stopper av sak. Det er også en rasgrop, men det her er en myr som da har sykket opp. Skråningene bort på her er kanten til den rasgropen. Veien vi kjører på, den gikk hit fram til året 1893. Da gikk Verdalsraset, og da ble alle veiene i Verdalen stengt. Og det gikk ikke å komme fram, så han var nødt til å lage en ny vei oppover. Og herifra ble denne veien hen bygd som erstatningsvei for alle andre veiene som ble ødelagt. Når vi kommer på enden av denne flata, så skal det kikke ut til høyre når vi tar svingen til venstre bil. For da ser vi hvordan denne veien fortsetter framover i terrenget. Fordi at utpå høsten i 1893 gikk det et etterras, og da gikk det veistrekningen som var bygd i bakkant og raset, den gikk da ut. Se rett frem nå, ta det farten litt ut. Se rett frem, og når han svinger ut til venstre, så kikker du ut til høyre. Det står noen stoler bort på henne. Her ser vi sporet etter veien. Men veien den ender da på raskanten. Ja, så tilbake til det jeg har snakket om istiden. For det er der vi finner forklaringen på at raset kunne gå hen i verden. Isen trøkket ned jordskorpa noe enormt. Men da istida tok slut, omtrent for 10 000 år siden, så begynte isen å smelte vekk. Og det landet som var nedtrykt, det ble da dekket av vatten som strømmet inn. For vattnet var, altså landet var trykt ned under havoverflata. Der vi kjører nå, så sto havet 185 meter over det nivå havet har i dag. Så vi er fremdeles godt under havflata der vi kjører nå. Så med andre ord, mye av det vi kjører på, det er gammel sjøbotten. Men på den sjøbotten ble det lagt opp enorme mengder med løsmasse som isen har skrivet ut eller grivet ut av fjellet. Og den løsmassen ble frakta med det enorme mengder vassmasser som da rann nedover. Og det løsmassene, de ble med da ned og sokk til bottens etter hvert som strømmen avtok. Men der vi er nå, så er vi da så langt opp at det var fjord, og strømmen i fjorden, den var ikke eksisterende. Og det sokk da de fineste partiklene ned. De fineste partiklene. Etter hvert som strømmen i elva avtok, så sokk stener og grus og sand ned, men i fjorden, der det var blekk stille, der sokk da de fineste partiklene ned, og det er det partiklene vi kaller for leir. De er så små at de har gjennomsnittlig diameter på mindre enn 0,002 millimeter. Nå skal du svinge til venstre, og med en skilt du ser bak siden på. Bak siden blir det? Ja, og sveng til at det skilter. Ja, som jeg sa, den leirpartiklene var da så små at den var mindre enn 0,002 millimeter. Og det vil si at en sånn partikkel er så liten at det er nødt til mikroskop.
Og grunnen til at det sånn enormt til vegetasjonen, så jeg nødt til å ta det opp med på en gårdsgård oppi her, for at vi ser ikke noe på utsiktsplassen. Her er avtaler med gårdeigeren innpå det, at vi skulle gjøre dit. I denne kvesta så var det litt forsiktig, som ikke rikker å si. Det svinger hit om gården til venstre. Jeg har avtale med han som heter Jostein Grandi at vi skal få snur på gården hans, for det ser vi hele raset godt ifra. Men inntil vi snur, så skal jeg fortelle videre om denne leirpartiklene. Den små leirpartiklene er så små og lett, at de er flytende helt til vannet er stillestående. Men når de da kommer i... Når de kommer i saltvatten, så skjer det noe spesielt. På grunn til saltet som omgir leirpartiklene, så oppstår det såkalte jonekrefter. For å forklare det så at ungene skal forstå det, så sier jeg det at leirpartiklen blir nesten som en magnet. Den blir som pluss og minus. Og når den da sølt på båten, så bygger denne seg opp pluss mot minus. Jeg rekner med at ungene har prøvd magneter og får ikke å sette pluss mot pluss, men det blir pluss mot minus. Og leirpartiklen er da, skal vi si, preget av jonekreftene, og det jonekreftene sørger for at de henger ihop. Og da, så lenge den saltet er der, så henger læra ihop. Nei, altså, må jeg forklare litt videre igjen. Leirpartiklene legger seg opp da på fjordbotten med saltbotten. Men så forteller jeg jo det at landet var nedtrykt til 185 meter over dagens nivå. Og der står vi på denne gården nå. Den er på 185 meter over havet. Så nå er vi på det nivået havet har etter istida. Men når isen kom bort, så skjedde det spesielle at jordskorpa begynte å rette seg ut. Den rettet seg ut i veldig stor hastighet den første 2000 årene. Da rettet seg ut med mange centimeter for året. Men for ca. 8000 år siden så avtok den, skal vi kalle det, landhevningstakten. Og har vært jevn på ca. 3-4 millimeter fra 8000 år siden og frem til nå. Så kjører du bort med ballen. Og nå kan de kikke utover til venstre. Da ser de ned i dalen. Kikker det over gården, over dalen, beklager, over dalen, i retning, rett ut til venstre nå, så ser vi en terrasse. Den skal vi komme nedover på vei tilbake på den turen. Den er på 185 meter. Det er en av de terrassene som ble oppbygd da havet sto så høyt. Men den gamle fjordbotten, sa jeg, den ble da tørt land. Og inni læra var det da saltvatten. Læra er veldig kjent. Geologene har beregnet at en vannpartikkel beveger seg en tomme så langt i løpet av ett år i kjent leir. Det vil med andre ord si at vannet i leiret ble med opp, og det var salt. Og så lenge saltet er der, så er magnetkreftene på plass. Det kan skje at saltvannet blir vasket ut. Og hvis det skjer, da, mine damer og herrer, da har leiret vært i kvikkleir. Da er av der. Leirpartiklene er oppbygd som en korthusstruktur. Men korthuset står der, men magneten er bort. Og sånn leir er farlig hvis det kommer i bevegelse. For kommer den leiret i bevegelse, så brytes leirpartiklene ifra kvartenner, og de blir liggende flat mot flat, så blir det en tynn sup til det. 3 meter fallhøyd er nok til at en leir som er hard som en hard mysost er flytende når det kommer 3 meter ned. Og det er det som skjer når det skjer et kvikkleirras. Tyngdekrafta trekker leira ned, og da blir det flytende. Og når da leira er flytende og havner ved foten til skråningen, så vil den flyte vekk og vil ikke ligge ved foten av skråningen som en vold, sånn som andre rasmasser normalt vil gjøre. Til og med snøras vil snøen ligge igjen som en haug ved foten av skråningen. Men flytende væske, den renner vekk, og det er det som skjer med kvikkleirras. Og nå skal vi se på sporet etter det største til alle kvikkleirraser som har gått i Skandinavia. Og vi ser nå hva skjer framover til venstre. Nedenfor oss har vi botten til hverdagsraset. Jeg skal prøve å beskrive det dere har først peket ut i. Jeg peker, ser dere hva jeg peker i en slags retning? Jeg reser meg igjen.
Jeg peker i den retning der. Der ligger en gård som har litt lysere tak. To uthus som har det trinnvis. Litt lysere skinn fremme til taket. Kan du se det? Der har vi da rasporten. Åpningen for selve rasgropa. Og så har vi en trekledd skråning som strekker seg nordover til høyre for den gården. Og ender opp da bakom, rett fram om bussen her nå, som vi ser. Den strekningen, skogkledde skråningen, er 3 kilometer lang. Og så går bakre kant av rasgropa ned om oss i retning sånn sånn, og ender opp rett der for oss igjen. Og så går raskanten videre i en bogge og tilbake mot den gården som jeg sa lå i rasporten. Sirken ned på hen, flata ned på hen, det er da våten til rasgropa. Bare for å illustrere hvor stor den er. Hun er 3 kvadratkilometer stor. Hvis vi da har tenkt oss at vi har plassert henne i Oslo, så hadde henne dekt slottet, rådhuset, Aker Brygge og sentralbanestasjon. Alt har vi fått plass innenfor 3 kvadratkilometer. Hva var det som utløste raset? Jo, utenfor rasporten. En bit av raset befinner seg utom rasporten nå. Utom rasporten rann Verdalselva. Den grov i skråningen, og når den grov, så åpna opp for en kvikkleilom, og det var ikke en liten kvikkleilom. Det er den største kvikkleilommen som er registrert i Skandinavia, inni hen. Og raset starta klokka 12:30 om natta, natt til 19. mai i 1893. 55 millioner kubikmeter raset ut. For å fortelle dere hvor mye egentlig det er, så skal jeg prøve nå å illustrere. Men Knut som kjører bussen inn, skal nå få kjøpe seg en lastebil. Skal han få kjøre vekk 55 millioner kubikmeter. Skal han få kjøpe seg en stor lastebil. Den tar 10 kubikmeter på lastet, og da er den stor, ikke sant, Knut? Da er den stor lastebil. Men arbeidsmiljøbestemmelsene sier at den får ikke kjøre mer enn 10 last for dagen. Så han må kjøre 10 last for dagen, 10 kubik i lastet. Og så skal han få holde helg, lørdag og søndag. Så skal han få holde påskferie, juleferie, pinseferie, sommerferie og alle de feriedagene og fridagene vi har. Og han kan kjøre et normalt arbeidsår. Hvor lenge må han holde på for å kjøre vekk 55 millioner kubikmeter? Vår Herre gjorde det på en halv time. Men han må holde på i 2500 år han, for å klare å kjøre vekk til denne. Da skjønner de at her var det enorme mengder, enorme krefter i sving. Jeg selv ikke realist, jeg er filolog, så jeg måtte få en realist til å rekne ut hvor stor energiutløsning var det i forbindelse med den rasen. Og han kom fram til det rasområdet, det platene om hen var gjennomsnittet 25 meter høyere enn det platene er i dag. Området var 3 kvadratkilometer, masten var 55 millioner kubikmeter, og den beveget seg da ut gjennom så og så mange meter. Og han kom fram til at energien tilsvarer mellom 1/3 og en halv Hiroshima-bombe. Det var energien som var med. Og de har sett bildene til hvordan det så ut i Hiroshima når han bomba der. 250 mennesker bodde innenfor livsfarlig område. Livsfarlig område, det var hele det rasområdet igjen, men livsfarlig område var også der de enorme rasmassene kom. For husk på når rasmassene strømmet ut gjennom rasporten, som du ser ned på det, så er det beregnet at de har en hastighet på mellom 60 og 80 km i timen. Og da skjønner vi at hus og hema og gårda som lå fram om, ble knust eller begrivet. Og rasmassene la seg opp over hele nedre delen av Verdalen på et areal som er 9 kvadratkilometer stort. 3 pluss 9 kvadratkilometer. Det førte til at elva som vi ser i dalen nede på den, ble demt opp. Og når den ble demt opp, så steg vattnet på øversiden. Det dannet seg da en sjø som var 4 kvadratkilometer stor. Hvis vi hadde plassert da 16 kvadratkilometer i Oslo, så hadde det vært lite jevnt å begynne. Bare for å illustrere. Men av de 250 menneskene som bodde her, så var det 111 som døde den natta, natt til 19. mai. Nummer 112 død samme dag på sykehuset. Så, før det gått en vekka, så har ytterligere 4 gått. Så tallet er 116 omkomne i og som følge av Verdalsraset.
Og det er det største kvikkleraset som overhodet har funnet sted i Skandinavia. Det finnes spor etter større ras i Kanada, men de rasene, det gikk i forhistorisk tid, så trolig så burde ikke noen mennesker der. Men det her raset gikk da i 1893, og her burde mennesker. Men på den tid, i 1893, så var det hjelpemidlene de hadde til disposisjon, var noe helt annet. Ikke av dem helikopter, og ikke av dem beltvogner. Det var kun makta i armene og fotene, pluss kanskje noe dyr til å hjelpe seg. Så vi må huske på hvordan situasjonen var. Og bare for å fortelle litt om hva folk opplevde. Det de har hørt nå er statistikk og tall. Så skal jeg også ta noen historier om hva folk opplevde det som skjedde i raset. Da jeg skrev historier om raset, hvilket jeg gjorde for 20 år siden, så måtte jeg hente inn opplysningene, for det var ingen som var veldig få som levde. Jeg tror det var to personer som var så gammel at de opplevde raset, som levde enda når jeg skrev det der. Den ene personen var en dame, hun døde da hun var 104, og hun var født litt grann før raset. Og den andre var en gutt som ble født sommer rasnatt da. Det er en artig historie, det gjør han, det må jeg nesten fortelle. For hver, han ble 107 år, han. Og hvert år så ble han intervjuet av avisene når han fylte år. Hvordan er det å være så gammel? Ja, da svarer han følgende. Ja, jeg er ikke noen 90-åring lenger, nei. Så det, alt er relativt. Men nok om det. Det folket som bodde hjemme, de opplevde noe dem også. De opplevde noe til det verste folk kan tenke seg å oppleve. De mistet sine nærmeste på tragisk måte. De stod og så på dem. Ikke ved om du skal fortelle en del sånne historier hvis du vil høre dem. Men jeg er oppmerksom på at det er trist historie. For da jeg prøvleste dere for min kone, så fikk jeg beskjed om du vil ikke høre mer, så begynner jeg å skrike. Jeg er oppmerksom på at det ikke noe sånn gledens historie kommer. Hvis det skjer ned i rasgropa, dere kjører den bilen nede akkurat nå, straks bortafor, der er det en klump i landskapet. Den klumpen er ikke noe spesielt annet enn det å til venstre for den klumpen, der lå det en husmannsplass som heter Fyksve. På Fyksve bodde et eldre ektepar som har tre voksne unger boende hjem, to sønner og en datter, og så har datteren en guttunge på en par-tre år. Da de vaktet til buldret og sprengte ut på gårdsplassen, så kom de ikke lenger, for da segget de huset ifra den haugen de skjer ned, og i retning rasporten, og ut gjennom rasporten. Så segget de ut gjennom der, og der står de med heltige kortender. Men så deler gårdsplassen seg i to, sånn at far, sønn og den lille gutten ble stående på en bit, mor, sønn og datter stod igjen på andre. Kanskje med mindre avstand enn det var mellom dere og for dere som to setter unna meg. Det gikk ikke an å hoppe mellom med det underlaget, så gikk jeg gjennom, for det var tynt arv. Og der sto de der. Så oppdager far og sønn, som var voksen, at tørva begynner å gå sunn. Så de begynner å søke kne. Og de skjønner hva som skjer. Så de søker på kne, folder hendene og skriker til Gud om hjelp. Da står datteren til faren da, og mora til sønn, og ser på denne. Og der søkte de ned mer og mer, og de skrik, og det siste de hører da, når munnen blir fylt, er gullgrane skrik, og så en hand som søkte ned. Forestill dere da veisa som så sin far, sin bror og sin lille sønn drukna fra øynene på seg. Står bare 2-3 meter unna, klarer ikke å løfte et finger. Det var ett tilfelle. I den retningen jeg peker nå, i retning den høye bratte skråningen, der, den er 40 meter høy. Der bodde et eldre ektepar. Ikke eldre, det bodde et ektepar. De var ikke eldre. De var to barn. Og så han hadde vi litt vårånd på den husbarnplassen sin om dagen, så de la seg om kvelden. Så han to jentunger som lå på loftet. Så lå han og kona da i første etasje. Så seglet da huset ned, og han het for Martinus, og da Martinus oppdager denne, så renner han jo på loftet til veikjongen. Men kona hans, som het for, hva heter han? Ja, det spiller ingen rolle hva heter, men kona hans, hun var igjen i senga, og neste hun opplevde det var at veggen ble splintret og ble kastet ut. Så ble hun hengende fast etter håret sitt, helt for mettet. Hun ble hengende fast etter håret sitt i den bratte høye skråningen.
Og det berget livet på. Så hun hang fast etter håret hun. Og da hun kom løs og ble liggende bevisstløs på bakken, så ble hun tatt hand om og fraktet på sykehuset. Hun overlevde. Ut på sommeren så ble hun tilkalt. De hadde funnet like av en mann som de ikke klarte å identifisere. For med de kreftene som var, så skjønner vi at både haug og hender og fotene kunne bli slittet av folk. De hadde funnet et haugløst lik. Og så ble hun bedt om hun kunne komme og se på. Hun kjente igjen mannen sin. Han har en skjev stortå. Skjev stortå. Og jeg intervjuet datteren hennes, beklager, brordatteren hennes, Mette. Hun var fra en gård i bakken her, og hun kunne fortelle det, for hun var født 7 år etter raset gikk. Men hun fortalte at da tante Mette kom på besøk, da slutta vi ungene å leke, og de vokste ungene dempet stemmen. Og hun tante Mette levde i hvert fall i 30-40 år etterpå. Jeg så aldri at tante Mette smilet i hele sitt liv. Så vi skjønner hun gikk og bar på noe. I den retning, der den rasporten er, der lå det også en helm. Den var 20-30 meter over dagens nivå. Den het for Eklosvedjan. På Eklosvedjan bodde før raset en enke og hennes datter. Og de var da enige om at de skulle selge gården, men de skulle stille betingelser at de skulle få bo på kåret. Og han som kjøpte gården, han het for Erik Sæbo, var egentlig fra Romsdalen. Han kom da med kona si, og hun var fra Bindalen, vet du henne da. Og 4 sønner. Og de etablerte seg da på Eklosvedjan, som lå da ned på der, 20 meter over det grønne flatene du ser nå. Erik Sæbo ble veldig godt likt av alle naboene, for han var så omgjengelig og snill. Og han var meget dyktig. Han etablerte dessuten en smi ned på Verdalsøra, som han drev med smiarbeid. 19. mai, midt i våronna, han var i smia si på øra. Han var i smia si på øra. Og når han var i smia si der, så var han ikke hjem. Om natta gikk raset. Han fikk høre, vet vi ikke. Kanskje så han at elva ble tørr. Men han tog seg opp til gården Mo, som vi ser rett fram oppå bakken, til høyre for der han bodde, bak den bratte skråningen. Det sto han da og så utover dere. Henne var et blåsvart svelg. De skal senere få se fargen på hvordan det så ut rundt her. Vi skal kjøre et syk opp i dagen og se det. Da sto han og så på dere. Han har mistet gården sin, han har mistet jorda sin, han har mistet dyra sin, han har mistet husa sin, han har mistet familien sin, alt går bort. Og han visste at han har mistet alt. Så vandrer den langs kanten, den kommer til den gården som var prestgården som lå litt lenger mot nord. Der har folk rømt ifra i vild redsel, men flyktninger, andre rømlinger kom, og de kom da forbi gården. Så den heter Øgla. De kom forbi Øgla. Og mens han står der, så kommer et kvinnfolk som kommer klatrende opp til rasgropa, med et spedbarn i hendene, og hun råler og ber om hjelp. Mannen min og 4 unger ligger igjen i rasgropa. Noen mann har hjulpet dem. Mannen har fått en tømmerstokk over brystet, sånn. Jeg klarte ikke å løfte den vekk, men hun har stått og grivet i lære under ansiktet på den, så han ikke skulle drukne den. Hun har stått og grivet i lære under ansiktet på den. Noen var blind med henne og hjelpe henne. Erik Sæbo fikk med seg en mann. De klatret ned. Da gikk det et ras i Eklommeren på andre siden, rett over for oss en, med dunder og brak, og den andre karen snudde og rømte tilbake til sivil i lesen. Martin Erik Sæbo spurte, «Var du ikke redd du da?» Så sa han Erik Sæbo, «Jeg har mistet det som er verdt og mest. Nå har jeg bare livet mitt igjen, det betyr ikke noe mer.» Så han fortsatt. Han kom ned til huset, fant mannen i senga, klarte heller ikke han å løfte vekk tømmerstokken. Men klarte å bryte vekk en bolbit i veggen inn til rommet ved siden av. Der har kona fortalt at det var 2 vekkjunger av en guttunge. Og han klarte å få guttungen på 6 år gjennom sprekken. Vekkjene var 10-12 år, de klarte ikke å få ut. Men han fikk ut gutten på 6 år, og så har hun sagt at hun har 3 år gamle veis som lå i vøgga til spedbane, for spedbane hun har haft å besenge alt seg. Den har sett ha flyttet bakom en vegg, men Erik Sæbo har tida til å trette noe mer, men han var på land og fikk til seg 5 mann med sag og øks. Og de var livende redd, og de jogget dem fremme om seg, både sparket dem og slo dem, rett og slett jogget dem fremme om seg, ned til huset, og det saga dem ut mannen i senga. De saga ut døra og fikk ut de 2 vekkjungene som var på rommet ved siden av. Den ene av de vekkjungene død samme dag, og var nummer 112 som død. Søstre hennes levde i 3 dager, levde på sykehuset, og var nummer 113 som død. 3-åringen fant dem ikke,
Av alle ting i Vøgga lå en død høn. Treåringen ligger fremdeles nede, ikke hjemfunnet. Etterpå så var han Erik Sabo med på all slags redningsarbeid. Ingenting var for farlig for han. Enten det var mennesker, dyr eller verdier som skulle berges, så var Erik Sabo med. Han var med på alt. Ingenting var han redd for. Men så steg elva i vårt innsjøen, og til slutt rann det over den svære flåten. Vi skal kjøre over den flåten etterpå. Og da ble soldatene som var kommet hit fra Steinkjer og Trondheim og Stjørdal satt i gang med å lede vannet inn i det løpet elva har i dag. Og da, når de har gjort det, så tok elva og senka løpet sitt, og sjøen ble tømt. Da ble overflatene fri for vann. Det var enda ikke mulig å gå ut på dem. De kunne legge planker ut og gå på ski utover. Og da ble det satt i gang leting til lik og kadaver. Bestefaren min var 17 år og var med på det. Og han fortalte det at vi gikk etter fugleflokkene, sa han. Der det var fugleflokkene, der lå det nå. Og jeg gikk og sa for meg selv, jeg håper at det er et dyr. Jeg håper det er et dyr. Men kjære Gud, hvis det er et menneske, lett det ligger med ansiktet ned. For fant de lik som lå på rygg, så har fuglene plukket til alt. Så det var en forferdelig situasjon. På den tiden begynte å komme turister hit med båt fra Trondheim for å se på den forferdelige tildragelsen. De la til på denne sjøen, den retningen jeg peker nå, og så var de på andre siden av fjorden. De som la til på Trone, som var på denne siden. En søndag ut på den sommeren var det fullt av folk på bakken. Vi skal kjøre forbi den bakken, jeg skal vise dere når vi kjører nedover. Fullt av folk som står og ser på det. De har rest med båt innover, så stod de og diskutert. De skulle ha fest ombord på båten de bor tilbake, for det var noe servering. Så får de se en person som kommer stabbaen ut til lærsjupa. Han har sykket ned, søkket etter knea, stabbet fram, han var teklinnet til lær, over det hele ansiktet, håret, alt var grått. Han gikk og bar på noe. Kommer ned her, så ser de det et lik han ber på. Det hender og fotsopp som henger ut. Kommer ned, så var det et lite lik. Det var en unge. De får se ansiktet på han. De kom så nært. Det var det to hvite striper nedover kinnbena på han. Det var Erik Sabo. Han har funnet en av guttene sine. Det ble stilt på bakken. Det ble ikke noen fest på vei til Trondheim. Sånn kunne jeg ha stått og fortalt, men det er viktig at det. Men de skjønner det at det var dramatisk. Og dere var en av bakgrunnen for at folk ikke ville snakke om dere. Da jeg skrev historien, så var det en som fortalte meg, jeg er født 10 år etter Asia, sånn. Men det var en gang en far tok oss med inn i stua. Den stua vi tente opp i, kun til julaften. Så sa han, nå skal de få høre hva vi opplevde i hverdagsraser. Da han far var ferdig, så sa han, nå skal vi snakke noe mer om hverdagsraser på den gangen. Det var det jeg fikk høre. Det var så få som visste noe. Så jeg måtte ha samlet til og samlet til og samlet til. Men det var en forferdelig dramatisk sak. Men vi gikk tid til å stå lenge, vi kjører videre. Nå skal vi kjøre ned til Løsthaugen, for som jeg sa, alle veiene ble stengt etter hverdagsraset. Og det var tidligere 33 lik på den ene siden, og ingen kom seg til kjerskene. Jeg rekker meg opp der, den kommer seg vil høre på meg nå. Jeg rekker meg at de vil komme oss og høre det, jeg forteller. De har sikkert ingen guide som kan så mye. Men vi skal gå ut vi også, for her er hovedminnesmerket. Her er det henne, er Viksla grunn, og her ligger det da 33 som ble tatt i land. Ja, det er enda en gruppe som er her, så de får høre dem hva de vil. Nå står vi altså på hovedminnesmerket etter hverdagsraset. Årsaken til at dette ble hovedminnesmerket, det er at etter raset så ble 33 mennesker tatt med hit inn. De var lik, og de måtte graves ned. Det var ikke mulig å komme til kirka i Vukke som noen greier at de slippet fra kirken der, eller vinner kirken der. Hele dalen var stengt, dermed måtte lika begraves. Et år etter raset så ble dette plassen Viksla, så dette er da Viksla gravplass for de 33 som ble tatt i gang her. Raset kom ifra den siden der. Da vi som var på min buss var så over på gården øverst høyst opp der, men raset kom da ifra området bak her utenfor verden. Den rasporten, den var vi da
i den retningen peker nå. Som jeg sa til dere, ras var formet sånn, og rasporten er den smale åpningen der. Og den smale åpningen har vi akkurat i den retningen peker nå. Der kom rasbassene ut, og de kom med enorm kraft, og som jeg sa da, at hastigheten er beregnet til mellom 80 og 60 km i timen da det strømmet ut der. Og da det rasbassene som slo imot dalsiden her, så ble bekka stoppet igjen faktisk 30 meter opp på grunn av den enorme mengden som slo. Så flere bekka ble senkt her, har vi her unna. Og så la rasbassene seg opp på hele flatene vi ser nedover her. 9 kvadratkilometer areal. Med en gjennomsnittlig dybde på mellom 6 og 7 meter. 9 kvadratkilometer. Nedover oss er det tale om kanskje 10-15 meter. Langt ned er det bare en halv meter. Men det totale mengden dekker et areal på 9 kvadratkilometer med en gjennomsnittlig dybde på mellom 6 og 7 meter. Og 116 mennesker omkom. 112 omkom den 19. mai. Av de 130 så er det 35 som fremdeles sliter, som ikke er hjemfunnet. Hvordan som helst kan de bli. Elva har ikke det løpet i dag som har hatt i 1893. Den har forandret lenge på grunn av at her var det da en stor innsjø. Hele den innsjøen var da flytende leire. Men i løpet av ganske kort tid så ble stivna den leira, ikke stivna, men såpass at det gikk an å gå på ski utpå. Og da ble det satt i gang redningsaksjoner fra denne siden. Fra andre siden var det veldig få redningsaksjoner som gikk i gang. Fordi at det var, trodde de det var verdens undergang. Det var den siden katastrofen skjedde. Hit kom rasbassene, så her ble det da bygd brue utover. Og flere personer ble redda og berget liv på at de bygde da, ta med seg planka, plukket opp bak seg og la ut. Og så var det en rullerende bru som de ta ut. Og kom seg da ut til folk som lå i leirsuppa her. Og på støtta der står det et navn. Det er at det er en som heter Jens Skogås. En guttunge. Han er død. Forholdet er nemlig det at Skogås, det var en liten familie som bodde inne i rasgropa. Bak den ryggen du ser her. Men rasgropa ligger bak den ryggen. Og hushjelpa på den gården. Da gården skjegla ut, så sprang hun og hentet til gutten og holdt tak i han. Så mistet hun bevisstheten. Og da mannskapet begynte å bygge bru her fra denne siden utover, i nærheten der elva inn i den peken ut, det så de når guttunga som var her, så det så ut som det var et tre som beveget seg. Men det var hun jenta der som hadde revet av seg nattkjolen og vinket med den, og knekk kraga ved henne, som måtte bruke andre andre. Og da så det ut som at det var et tre som beveget seg, men det guttene de bygde bru ut til jenta. De klarte ikke å få opp, hun satt fast som hun var låst fast i leira. Tett leir. Så da det kom 4 soldater til, så klarte de å grave løs. Tilfeldigvis, en av de 4 soldatene var hennes bror. Men da de trekk opp henne, så mistet hun bevisstheten på grunn av smertene etter kravbeinet. Men da hun endelig kom og vakna igjen, så spurte hun, hvor er en Jens? Hvor er en Jens? En meter under, der hun fant ham like av gutten. Og han ligger da gravlagt oppe her. Totalt, som sagt, så død 116, men 112 død den 19. mai. Som de av dere som da var med bussen min, hørte jo det da at det var 250 mennesker totalt som bodde innenfor livsfarlig område. 116 mistet liv. Det er det største katastroferaset som har skjedd i Norge i moderne tider. Men rasgropa ser vi ikke herifra. Den er bak den ryggen vi har her. Åpningen, porten, har vi da der. Og rasplassene la seg opp nedover her. Raset kom på en måte i 3 bølger. Ikke 3 forskjellige ras, men i 3 bølger. Det første retningsår, andre retningsår, og det tredje nedover. Og da la det seg en strekning herifra. 10 kilometer nedover totalt. 10 kilometer totalt. Så alle de flatene dere ser her er gammel. Ja, altså, masser ifra ras. Ja vel, da ble det repetisjon for en del av det. Ja. Hvor mange gårder var det oppunder? Det er tørsikt å se nøyaktig, for gårder, eller småbruk, eller husplasser, det tar jo en 30-40 i hvert fall. Men en ting er helt sikkert, ikke et eneste kadaver av et vilt dyr har funnet.
Ikke en eneste hund som var løs er funnet, ble funnet død. Hva årsaken til det? Da doktoren i Verdalen var på sykebesøk i Vuku, så var han på vei nedover. Han kom da på den tida før raset startet, så nekta hesten å gå. Men han piska på henne, og hun sprang da til den andre siden der det var helt sikkert. Da roet han seg ned igjen. Geologene sier at det finnes ingen mulighet for å registrere at det beveges før raset starter. Hvorfor? Stoppa hesten. Har dyra en sans som vi kanskje aldri har hatt, eller kanskje har mistet? Så har jeg et spørsmål til dere. Hva var det, hvem var det som fortalte elefantene da tsunami var i Indonesia og at de skulle springe til høyre før bølgen kom? Jeg har ikke noe svar på det, men det er ikke noe overnaturlig. Men det er mye vi ikke vet enda. Det er fremdeles noen som får Nobelprisen. Ja, men da skal vi som var med min buss kjøre ned. Vi makker jo dine. Bussen drengte seg. Men også på den biten vi har igjen er det noe til å fortelle. Så jeg bare beklager hvis det blir svett i ørene nå. Der veien vi kjører på akkurat nå, den er da den gamle Myrumbyksveien til Sverige. Nå er den bygd av ny oppå bakken til venstre for oss. Så kan jeg også fortelle at da jeg skrev boka om raset, så var det en veis som var her. Jeg var intervjuet datteren hennes. Hun veisa, hun var konfirmant akkurat da raset gikk. Og datteren hennes, hun har fått da hørt hva hun fortalte. Hun kunne fortelle det at da raset kom, så og da liksom stilte jeg til, da hørte jeg skriken fra en veikjunge i bakken nedover henne. Og det skrek hele dagen, og det var først ut på kvelden at det ble stilt. Da de kom seg fram til veikja, så var det satt oppe i et tre og frisert for å ha kultegrader. Og i nabotreet satt det jo en kar som hadde remmet seg fast med beltremmen sin, og han hadde frisert. Så det var, som jeg sa, uhyre dramatisk alt sammen. På gården som vi har rett frem nå, på bakken, rett frem på bakken, den heter for Bjørken, eller som i gamle dager i Verdalen sa Bjørka. På Bjørka der bodde da en mann som da så graset, og han sender guttene sine, to guttunger, på hest, for å rine nest fra varsel dem at nå er det fare på ferdig. Men de kom ikke lenger enn ned bakken før at rasmassene dekket hele Nesgrenna, så guttungene kom tilbake med uforrettet sak. Det ene av de guttene, etter noen dager, så var han oppe i bekken oppe på gården og feska, for guttungene gjorde det og dem, selv om det var en katastrofe som har skjedd. Men han kom hjem derifra, grønn i maska, men i bekken så hadde han lagt opp en del av lika de hadde funnet for å vaske for dem leira. Og etter hvert som han kom frem, da, så ble de lysere og lysere og kvittere og kvittere. Så gutten var grønn i maska når han kom hjem etter noe skjedd til den forferdelige sydlig. Men han som bodde på gården og på bakken der, han var nok så ressurssterk og resolutt og handlekraftig. For da rasmassene la seg opp ned dalen nedover oss, så gikk det ikke mulig å klatre ned. Men han kastet tøg ned han. Ifra fjellsiden når vi skal kjøre, på grunn til vegetasjon, så ser vi ikke at det er så loddrett ned som det er. Men rett ned i svingen her, så er det loddrett ned, og der kastet han taug ut. Og de klatret da opp etter det tauget, de som de klarte å berge livet på. Det var rett ned for bakken her nå. Rett ned her. Det er nesten loddrett ned her. Så flatene som vi kjører ned på nå, er oppfylt etter hverdagsraset. Nå kan jeg også fortelle dere at til venstre inni her, der heter det Skruddu. Og Skruddu er dialektordet for skre. Så her er Egotras inni jo. Hele veien inni her er Egotras. Nå er vi som sagt nett på Nesflata. Nesleire. Det er leire som la seg opp til rasma som kom. Rasporten er rett til høyre for oss. Rett ut til høyre nå. Og der hele flata her er da oppfylt, som jeg sa, og en eller annen plassen her ligger det da lik igjen. 35 ikke igjen fyr,
Den siste gården på Høgeranda, her det er det en kamerat av meg som har, og han forteller det at når han pløyd ned mot elva, når gården han snodde ned til elva, så pløyd den borti ben etter husdyr. Veldig store mengder med ben etter kyr og krøtter ned til elva på Høgeranda litt lenger fram. Den bakken den folket sto på da Erik Sæbo kom med gutten sin, det var den bakken vi har på Vengstranda nå. Der er det skogkledd og trekledd nå. Og en Erik Sæbo kom da fra flatene fra høyresiden her og stampa i leira og kom da med liket av gutten sin. Bakken har vi nå her, og det har, den gården som er på Vengstranda nå, det er det som de da pløyer bort i ben ned i bakken. Livsfarlig område nådd så langt ned som til skogen framom oss. Lenger ned enn det var det ikke folk som mistet livet. Derfor har vi sett livsfarlig område dit, men det var nok livsfarlig andre plasser også. Og litt lenger bort enn så var det en som berget livet på at den bodde ut i leira og hentet til folk som drev forbi på hustak og kastet dem i land. De folket som de kastet i land var så små av vekst at de nærmest var berget. Så det ble kalt å være historiens første dvergkasting. Bakken vi kjører opp nå kalles for Leirfall-lia. Hør på navnet, Leirfall. Her er da et spor etter et ras. Og ras. Hør, se på bakken på høyrehånda. Forestill dere dem da over til venstre for oss. Så ser vi dybda på det rasgropa. Og gården på høyrehånda heter Leirfall. Leirfall. Alle terrassene her inneholder da leir, men heldigvis ikke kvikkleir. De plassene der de er usikre, blir det foretatt grunnboring. Og blir det da konstatert kvikkleir, da er det aktuelt å begrensninga i bruken både av jorda og gjøre noen bygningsforhold der. Så som sagt, når de vet at saltet er bort, så kan de i dag si fra hvor det er farlig. Og her i Verdalen så er det en to-tre plasser der de vet om kvekler i grunn. Og alt de plassene er da spesielt påpasset, og det er pålagt restriksjoner. Rett ned til høyre så ser vi kraftbilen går over høyspiltlinjen. Der den går ned i elva, der er det da spor etter et ras som gikk i 1874. Og gårdene her heter for by, og det raset kalles derfor for byavfallet. Og byavfallet fant sted da ca. 20 år før Verdalsraset. Nå ser vi hvor flat nedre delen av Verdalen er. Nedre delen av Verdalen viser bare her at dalen her er utskrivet i meget, meget dårlig fjell. Det er sedimentært fjell, og isen har veldig lett spillerom og kunne gjøre stor skade på denne grunn. Og det er også forklaringen på at Verdalen er den bredeste til alle dalene i Norge ved utløpet ut i fjorden.